klarer det ikke lenger, greit. Åh, ikke nå igjen. Jeg mener det også, jeg orker ikke dette her. Ja vel, hva det som har hendt denne gangen? Det var en fyr som tok selvmord, kuttet over pulsåren. Fikk blod ved hele veien, det var forferdelig. Dette hører med til jobben. Jeg orker ikke dette mer, altså. Faen, det er ingen som liker meg. Nå overdriver du. Overdriver? Se her da. Halla jenter, skjer det?